Hallo, hallo. Det er Alex, jo. Jeg tenkte jeg skulle teste ut en mod som heter så mye som Explosives Plus. Kjekke liten mod, har ganske mye sprengstoff som dere kan se. Så er det noen godsaker her nede, som airstrike og stealth bombers og alt mulig du kan finne på, egentlig. Jeg kommer ikke til å gå over det. Jeg kommer nok bare til å gå over eksplosivene. Må jo spare noe til så dere kan få teste ut også. Men jeg må teste Elephant Rifle. Den er en av mine favoritter. Sinnssykt kult våpen. Så du hører så smeller det ganske så godt når du bruker den riflen der. Litt drøyt kraftig. Det viser seg at griser tåler faktisk ganske mye i Minecraft. Det kommer seg en overraskelse hver gang. Men det er kult å ha den riflen. Du kan både mine med den og skyte litt med den og leke deg litt med den. Litt kjekt å ha våpen faktisk i Minecraft, det må jeg si. Og så er det rakettkasteren. Den er litt kul. Du fyrer med en rakett, og den styrer du faktisk selv med musa. Jeg treffet en gris. Jeg måtte bare treffe den. Så den styrer du egentlig deg selv. Ikke noe komplisert, egentlig. Og så er det denne her. Den er vel en av mine favoritter. Kom med en lysbeam ned fra jorda. Nei, fra himmelen. Og det er så litt kult at den har forskjellige effekter etter hva du treffer. Treffer du stein, så blir det til lava. Treffer du jord, så blir det til glass, som du kan se. Ganske stilikt. Men det er alt jeg kommer til å gå gjennom av de små våpenene, for å si det sånn. Det er som sagt eksplosiven jeg vil teste. Vi begynner med C4. C4 er jo plastisk stoff. Tar opp en detonator, og så fyrer du det av. Du kan altså klistre det til veggen akkurat hvordan du vil. Jeg klistrer to stykker nå, bare for å vise at du kan faktisk springe flere om gangen. Så tar du opp detonatoren, og bang. Så absolutt en kule måte å mine på, kan jeg tenke meg. Jeg har ikke fått brukt den skikkelig til den ennå, da. Ja, jeg så at spawnen min begynte jo å bli ganske sprengt, så kanskje det var lurt å finne en ny plass, tenkte jeg. Så jeg får ut og lette litt. Så fant jeg plassen. Jeg tenkte, jeg må jo prøve Precision TNT, tror jeg det var han hette. Det den gjør, jeg fant ut at jeg tok en veldig dumme plass i ettertid, men det den gjør er at etter han sprenger, altså han fungerer som en vanlig TNT, men etter han sprenger så kan du se at alle blokkene ligger der. Så det er jo uten tvil mining-sprengstoff, når du ser på alt kullet der for eksempel. Så det er en bra måte å samle alle type blokker på i små, kjappe eksplosjoner. Jeg tror han er like kraftig som en vanlig TNT. Så hva var det neste? Det var vel sticky TNT. Altså TNT er jo kjent for det at når du setter den på veggen så detter den ned. Det gjør ikke denne. Den står klistret på veggen. Så akkurat det er altså sticky TNT. Det sier seg for så vidt selv. Jeg vet ikke om den dropper fullt så mange blokker. Jeg lurer på om man bare dropper likt som originalen, for å si det sånn, den vanlige TNT-en. Jeg var litt usikker hvor jeg skulle begynne nå, men jeg tenkte, ok, vi begynner med Nuke. Da står altså 20 oppe toppen på den. Jeg lurer på om det er det som er styrken. Nuken er jo ganske grei, egentlig. Det er en kjapp eksplosjon. Og så sitter du igjen med et krater. Du må et godt stykke vekk, så du kan se at eksplosjonen er ganske så stor. Jeg fyrer vel av en til her, ja, for jeg var litt sånn usikker på om effekten meg gikk litt langt vekk. Jeg vågte ikke å være så nærme. Men det er altså bare en pang, og så har du et stort krater etterpå. Alle blokkene ser ut til å forsvinne, faktisk. Det kan være for å redusere litt lag. Og så er det Meganyuk. Den er 100, står det på toppen. Den tar ekstreme tid før han sprenger, hvis jeg husker rett. Jeg fikk ganske langt vekk, for jeg tenkte liksom mega nuke. Det høres jo ikke helt bra ut. Det tok sin tid. Jeg måtte faktisk vente ganske så lenge før det skjedde noe. Og så pang. Der var jeg jo selvfølgelig dødt kjøtt. Jeg var faktisk ikke langt nok vekk, så det er tydelig en mega nuke. Jeg prøvde å få med ødeleggelsene etterpå. Det var jo ikke så lett å få til det, på grunn av at det var ekstremt mye flammer.
Og flammer fører til lag på grunn av det er blokker som forsvinner hele tiden og sånn, og da er det vanskelig for Minecraft å laste frem alle chunkser, så det heter. Minecraft er jo delt opp i 16 ganger 16 chunks. Kan være dritmiddelig ut nå, men jeg tror det er 16 ganger 16 ganger 128 de chunkene som blir loadet frem. Altså alt er delt opp i deler, for å si det sånn. Hvis det ikke er 16 ganger 16 ganger 128, så legg gjerne igjen en kommentar på det, hvor store de egentlig er. Men jeg tror det er det, 16 ganger 16 ganger 128. Og så var det napalm. Napalm er jo en bombe som ble brukt i Vietnam. Forferdelig våpen. Jeg er glad det er bannlyst. Det er jo bare flammer, egentlig. Ekstremt varme flammer, napalm, som dukker opp. Litt kule måter å lage lava kjør på, holdt jeg på å si. Ganske stiligt. Jeg liker den ideen der. Kunne kanskje vært litt mer spredning igjen. Var litt lite sånn. Det var litt mye på en plass, for å si det sånn. Og så var det Biome Buster. Den er jo bare helt forferdelig. Det er liksom bare Biome, og så går hele Biomen i luften. Så ja, sånn fungerer den. Og så er det, ja, hva var det dette var? Ikke den var, nei, og det er hydrogenbomba. Hydrogenbomba er jo for så vidt det samme som en nuke. Bare litt grann kraftigere. Det kommer ikke flammer eller noe sånt av den etterpå. Du kan se krater rundt der. Det er ganske mye større krater enn nuken. Så det er som en nukebomba, men litt grann kraftigere. Og så fant jeg jo selvfølgelig den Village, og det passer jo perfekt til favorittbomben min. Dette er Nova Bomb. Den er bare briljant. Jeg skal ikke si så mye, bare sitte og nyte av det showet her. Det er jo bare helt fantastisk godt lagt. Se på dette her. Se på dette her. Det ser jo helt fantastisk ut. Det er uten tvil favorittbomber i Explosives Plus. Et sinnssykt krater etterpå, og landsbyen er jo gone, baby, gone. Det var vel en Testificus her. Sorry, Testificus. Landsbyen er nok borte vekk. Og så, ja, hva var det nå jeg fyrte opp her? Jeg prøver å huske rekkefølgen på alt. Jo, det er altså TNT Rain. Ja, du ser egentlig der hva det betyr. Fører til ekstreme lag. På grunn av at chunks loader trekk frem, som sagt, så ser du egentlig ikke hva som skjer. Så det er jo litt sånn småkjipt. Men dette her er uten tvil en kjapp måte å lage et stort hål i bakken. Hvorfor du vil ha et stort hål i bakken, det vet jeg ikke. Men her, altså, det er ikke noe så sinnssykt som du kan se. Det roer seg endelig ned, men chunks har jo ikke kommet frem. Så ja, som du ser, det er en måte å få et stort, stort hål i bakken ganske så kjapt. Så ja, prøvde å få fram litt av chunkser her, bare for å se hålet litt. Jeg får vel opp i høyden, bare for å få litt oversikt. Det er jo en god forskjell på TNT Rain-hålet og Nova-hålet, så ja. Og så er det en av de andre ganske så kule tingene, det er vulkan. Den spåner faktisk fram et stort vulkanfjell med en gang du setter ned torchen. Jeg hadde litt problemer med å låte det frem, så jeg prøvde å få det frem fort før det eksploderte. Vulkan, absolutt noe som burde blitt addet inn i Minecraft. Se hvor fantastisk. Litt stygt fjell, det kunne vært litt mer detaljer i det, litt enkelt lagt, men for all del, jeg har prøvd forskjellige vulkanmods, og dette her må jeg uten tvil si er favoritten min. Ja, så Explosives Plus. Kul idé. Problemet med den måten her er at han krever et monster av en maskin. Jeg har et monster av en maskin, men jeg måtte faktisk bruke spesial mods installert for å kunne ta opp opptaket hackfritt. For eksempel Nova Bomb hadde ikke jeg hatt den modden som jeg har brukt for å filme med. Det står i description, så hadde jeg rett og slett ikke kunnet filme det. Så jeg gir Explosives Plus 5 av 10. 5 av 10 skal han få. Men nå må jeg stikke her, for nå begynte det å bli ganske så hett her.